Hei, alle Brønnby-fan. Jeg vil bare begynne med å si at jeg savner helt vilt meg å løpe ut på Brønnby stadion og fyre ned og ta 3 poeng før han er. Det er noe jeg kommer til å se noe ved deg. Og jeg håper i det og støtter gudene til pokalen. Og jeg er helt sikker på min gjest død, så skal nok den pokalen komme hjem igjen, hva den er hjemme. Jeg kan dessverre ikke være der, men jeg er helt sikker på at de kommer til å gi den gas for meg også. Og ja, held og lykke.